Dette er gjennomsnittsfamilien Stensen. To barn, sterk far og mor med Parkinsons sykdom. Som nordmenn flest spiser de taco på fredagskvelden, men idyllen er i ferd med å slå sprekker. I 2014 gikk Pepsi nemlig over til mer miljøvennlige flasker. Ringnes, som tapper Pepsi i Norge, etterlyste tilbakemeldinger på sine Facebook-sider. Og fikk det. Nå kommer jeg til å søle ut all Pepsi Max-en på grunn av disse fæle flaskene. Umulig å helle fra. Nei ja, bløt plastikk. Liker ikke den pinglete plasten. Har ingenting med flaske å gjøre. Brødposer gjør samme nytta. Nei, ikke enda flere drittflasker er jo helt umulig å helle fra. Grusom å drikke. Vi tok kontakt med Ringnes for å høre om det ikke er mulig å lage en miljøvennlig flaske som er like brukervennlig som den gamle flaska, og fikk dette til svar. De nye flaskene er mykere enn de gamle, fordi de består av om lag halvparten så mye plast. Her gjelder det å finne den riktige balansen mellom brukervennlighet og redusert plastbruk. Denne balansen har Ringnes åpenbart ikke funnet, likevel nekter de å innrømme feilen. Det kommer imidlertid ikke inn en klage fra forbrukerne på at flaskene er for tynne. Nei. Vi ser derfor ikke hensikten med å delta i programmet, og dermed bidra til å konstruere et problem som ikke eksisterer.